Det jeg skal snakke om altså ikke en innledning til Øystein Rian, sånn som det står i programmet, for Øystein Rian trenger ingen innledning. Men jeg skal forsøke å ta opp en tematikk som kanskje kan være en slags motvekt mot noe av det vi har snakket om i dag, nemlig denne forestillingen om den lutherske perioden, skal vi kalle den for det, som en periode for demokratisering og folkestyre og frihet. Nils Ivar Agøy nevnte jo denne danske religionshistorikeren Jens André Herbener, som peker på ensretting og statsreligiøs tvang og kontroll og disiplinering og tortur og barbariske trolldomsprosesser. Men det jeg skal konsentrere meg om, i løpet av 5 minutter eller litt mer, det er hvordan historikere har fortolket reformasjonstida som en periode der kulturelt mangfold ble bekjempet gjennom systematiske og noen ganger nokså brutale angrep på folkekultur. Altså en slags vrangside av reformasjonstida. Da. Og en av de prosessene som kommer tydelig til syne, det er disse angrepene på folkelig kultur. Og utgangspunktet er at i førreformatorisk stil, altså at vi går inn sånn rundt 1500, da, så kan vi si at den folkelige kulturen er preget av mangfold, og den er livskraftig, og den kommer til uttrykk i en vrimmel av ulike uttrykksformer. Det er altså ulike typer ritualer, kirkelige fester, religiøse seremonier, markeder, spilldans, sang og gjøgleri og gateselgere og terningsspill, men det er også magi og trolldom som er en del av den folkelige kulturen. Og magi og trolldom har ikke den demoniske karakteren i middelalderen som den fikk da utover særlig 1500-tallet og 1600-tallet. Og en annen ting med folkekulturen var at den var på en måte hegemonisk, det vil si at den hadde innpass både hos de lave og de høye sosialklassene. En av de som har skrevet mye om fortidens kultur, det er den britiske historikeren Peter Burke, og han framholder at fra begynnelsen av 1500-tallet så var det først og fremst den geistlige eliten som tok del i den bekjempelsen av den folkelige kulturen. Og Burke mener at det er to hovedgrunner til at de reformerte kirkens menn, også de reformerte katolske kirkens menn, ønsket å stramme inn mangfoldet. Det ene var teologiske grunner. De pekte på at karneval og andre fester ble oppfattet som å ha hedenske røtter, og de tenkte at andre former for seremonier også da fikk kritikk fra, særlig fra protestanten, for å være katolske. Og en del ritualer ble forstått som magiske og dermed ikke-kristne. Og så var det moralske grunner, og det kan kort og godt oppsummeres med stikkord som vold og fyll og hor. Det er jo forståelig. Altså festivaler ble oppfattet som oppmuntring til verdslig oppførsel, da, til kjødeslyst og til samarbeid med djevelen. Og skal det sies i rettferdighetens navn at Burke peker på at kalvinister og tilhengere av Zwingli jevnt over gikk mye lenger enn lutheranerne i sine nådeløse angrep på synlig folkekultur. På en annen side så var de katolske reformatorene mer villige til å modifisere ritualene, mens protestantene i større grad gikk inn for forbud. Skriver altså Peter Burke, som framholder at svært lite var igjen av denne folkelige kulturen når vi kommer inn på 1700-tallet. Eliten hadde da trukket seg tilbake fra utøvelsen av dette, og erstattet de folkelige, muntlige uttrykksformene med sin egen skriftlige elitekultur. Og så kan vi jo spørre, hvis det fantes folkekultur i middelalderen, som ble utryddet, så å si da, gjennom reformasjonsperioden eller tidlig modern tid, er det noe igjen av den nå? Finns den i det tunge campingmiljøet? En annen som har beskjeftiget seg med disse temaene, det er den franske historikeren Robert Michamblé, og ifølge ham så var ikke undertrykkelsen av den folkelige kulturen noen planlagt strategi, men den framstod like fullt som veldig systematisk og omfattende, og strakk seg gjennom hele den perioden som vi snakker om nå. Da. Og noe av det han peker på, det er at folkekulturen hadde et
hadde veldig gode vilkår innenfor et desentralisert system, altså det som vi kan snakke om som en sånn til dels feudal struktur, uten en veldig klar, sentral kongemakt. Og på 1500-tallet så er det mange utviklingstrekk som faller sammen. For det første er det reformasjonen, som baner vei for framveksten av den verdslige enhetsstaten. Så vi kan snakke om en sterk og kontinuerlig sentralisering av makt som kulminerer i framveksten av absolutismen, altså eneveldet i siste halvdel av 1600-tallet. Dessuten har vi borgerskapets framvekst, og vi har urbaniseringsprosess, en veldig sterk urbaniseringsprosess, og vi har utviklingen av kapitalistisk økonomi og sammenhengene mellom kapitalistisk økonomi og lutheransk ideologi er jo nok så tydelige. Max Weber snakket om verdslig askese, som mange vil huske. Michel Blais legger vekt på at sentraliseringen av makt bidro til å ødelegge dette kulturmangfoldet og erstatte det med stabilitet, sosial konformitet, ensretting og ikke minst elitekultur som var jevnt over utilgjengelig for massene. Og det denne Robert Michel Blais framstiller, det er at angrepene på folkelig kultur i denne reformasjonsperioden foregikk på to felt. Først var det snakk om kontrollen med kroppene, som gikk på undertrykkelse av seksualitet, forbud mot nakenhet, eufemismer, altså man sa stygge ting med pene ord, og straff for illegitime forbindelser. Og på den måten så er jo også da begrepet uekte barn et ekte barn av reformasjonstiden. Og sosial kontroll. Streng oppdragelse både i familien og i menigheten, og dessuten tortur. Det andre feltet er kontrollen over sjelene, som gikk på overvåking og kontroll, på disiplin, på ensretting av troslære og religiøs praksis, og ikke minst krigen mot overtro. Og gjennom kirkebøkene og gjennom lover om tvungent oppmøte i kirkene og obligatorisk konfirmasjon, så kunne presten kontrollere religiøs ortodoksi og moral. Og de to siste punktene i hvert av disse to feltene, altså tortur og krig mot overtro, ble effektivt kombinert i trolldomsprosessene. De kanskje mest brutale og groteske overgrepene den folkelige kulturen i reformasjonstiden. Og uttrykk for reformasjonstidens iver etter kontroll over samfunnet. Kampen mot trolldommen eksisterte også før reformasjonen, men ble et voldsomt oppsving i den etter midten av 1500-tallet. Men på Østlandet så ble det avholdt rundt 200 trolldomsprosesser. Har jeg lest hos Gunnar Knudsen. Og med rundt 70, eller akkurat 70 dødsdommer. Og i Vestfold alene så var det snakk om 16 prosesser og 11 henrettelser i løpet av en drøy 100-årsperiode. Skal vi følge Burke og Michel Blais, så kan vi med en viss rett snakke om en overgang fra mangfold til ensretting. Og en av prosessene vi ser er bekjempelse av overtro ved å brenne hekser og trollmenn, og en annen er overgangen fra muntlige overleveringer til skriftkultur. Så kan vi lovprise Gutenberg da, og trykkekunsten og se sammenhengen med Luther og demokratiseringen av religiøs litteratur, som er veldig bra, men vrengebildet av dette er jo også at trykte skrifter er et medium som egner seg ypperlig til sensur. Og der overlater jeg ordet til en av de fremste kjennerne av tidlig moderne historie, nemlig professor Øystein Rien. Takk skal du ha og for et interessant, flott opplegg, som jeg for så vidt kan føre videre da. Men ikke akkurat når det gjelder tematikken om folkekulturen så mye.
Titlen på foredraget mitt er altså ensrettingen i det norske samfunnet som følge av reformasjon og dansketid. En titel som Ole har gitt meg, og som jeg villig aksepterte. Reformasjonen i Norge kom ut på vrangen av det som skjedde i Wittenberg 31. oktober 1517. Martin Luther gjorde opprør mot mektige autoriteter og hevdet den enkeltes ansvar for sitt forhold til Gud. Men i Norge fikk folket ingen innflytelse på innholdet i sin kristendom. Det ble avgjort i København 30. oktober 1536. Det ga meg stoff til en bok på 700 sider. Jeg hadde tenkt å kalle den ensrettingens historie i Danmark-Norge, men forlaget fikk meg til å kalle den sensurens historie, fordi sensur er et flittig brukt søkeord. Ensretting er den mest omfattende, systematiske og grunnleggende formen for sensur. Den er ikke bare opptatt av å hindre at noe blir ytret. Den vil plante tanker og følelser inn i menneskene. Dermed blir sensuren internalisert, og selvsensuren gjør mye av jobben. Den norske reformasjonshistorien viser at dette kan gjøres i en kombinasjon av kuppartet effektivitet og en langvarig systematisk prosess. Kristian III og det danske riksrådet iverksatte to vidtgående vedtak den 30. oktober 1536. Det ene gjaldt bruddet med den romersk-katolske kirken og innlemmelsen av kirkens levninger i en ny kongestyrt kirke. Det andre gjaldt avskaffelsen av det norske riket som en selvstendig enhet. Norske statlige embeter og ordninger ble fusjonert inn i den danske staten. Kirkerevolusjonen og statskuppet mot Norge var vevd inn i hverandre. Dette var en politisk og religiøs revolusjon ovenfra, påtvunget folket av kongen. Her var det nordmennene som måtte reformeres. Hva forsvant med den katolske kirken? Fram til begynnelsen av 1500-tallet var både Danmark og Norge innforlivet med den store og rikt sammensatte katolske kirken. Folk gikk inn og ut av dens tusener av kirker overalt i bygd og by. Katolisismen preget folks tanker, følelser og handlinger. Denne rike kirkekulturen gikk tapt. De kulturelle forbindelsene med store deler av Europa ble svekket, og Norge ble stengt inne i en tysk-dansk-luthersk bås. Det som avløste mangfoldet var uniformeringen under et sentralstyre som dirigerte all kirkelig virksomhet i Danmark og Norge. Den nye kirkeledelsen lå utelukkende i Danmark og ble værende der i nesten 300 år. Norge ble preget av passiv lydighet, med en undergrunnskirke som av og til dukket opp til overflaten. Før reformasjonen hadde kirken hjulpet kongen med å organisere staten. Samtidig bidro middelalderkirken med den motmakt som la bånd på kongen. For Norges del ble det slutt på det i 1537. For Danmarks del gjorde riksrådet seg gjeldende til 1660, da kongen ble eneveldig. Kongen dominerte mest i Norge. Nordmennene ble sjaltet ut av beslutningsprosessen. At det startet slik i 1536-37 var en selvfølge. Da var Kristian III i ferd med å erobre Norge, og kongens menn hadde aktivt motarbeidet norske riksmøter som erkebiskop Olav Engelbrektsson prøvde å holde i årene før. Like viktig var kontrasten mellom den danske evangeliske bevegelsen og uteblivelsen av den i Norge. Lutherske teologer i Danmark kunne delta i utarbeidelsen av den nye kirkeloven og bemanne den nye kirken. I Norge var det ingen som kunne gjøre det. Og kongen måtte ty til den norske katolske kirkes prelater, som var villige til å være de første superintendentene. Det har vært hevdet at det ikke fantes dyktige kirkeledere i Norge, men det synet avspeiler seierherrenes arroganse og urettferdighet.
Det het seg i århundrene etter 1537 at den gamle kirken var fordervet av vederstyggeligheter, og at evangeliets klare lys kom til det papistiske mørket. Det som hadde skjedd før 1537 var at kirken ble pådyttet skruppelløse kongetjenere, kirkelederne ble hindret i sitt arbeid, og de kjempet en forgjeves kamp mot en militært overlegen motstander. Flere av kirkelederne og de menn som etter 1537 reddet stumpene fra den norske kirkelige kulturen, var dyktige menn. Men de kunne ikke gjøre tjeneste som evangeliske eksperter. Den danske kirkeordinans av 1537 ble utarbeidet i et tysk-dansk komitéarbeid under kongens ledelse, og den ble kunngjort i Oslo og Bergen i 1539. Først i 1607 ble det utstedt en norsk kirkeordinans. Den ble en blåkopi av den danske. Bestemmelser som biskopene i Norge foreslo, jeg omtaler dem nå som biskoper og ikke superintendenter. Jeg beklager det, men man begynte med det i samtiden, og det er veldig lettvint å gjøre det. Men det er altså superintendenter det er snakk om. Ja. Bestemmelser som biskopene i Norge foreslo ble sløyfet når de avvek fra danske bestemmelser. Denne desavueringen er ikke overraskende. Det var en fast praksis etter 1537 ikke å åpne for en særnorsk beslutningsprosess i kirken. At biskopene i Norge ble bedt om innspill til en kirkeordinans var et brudd med praksis, og desavueringen av dem brakte praksis tilbake på sporet. La oss spole tilbake. I Danmark ble det i årene etter 1536 holdt disputaser der katolske teologer fra domkapitlene ble kjørt til veggs av evangeliske teologer og presset til å gi opp det katolske læresystemet. I Norge ble det ikke holdt disputaser. De norske domkapitlene mottok i stedet kongebrev som dikterte den lutherske konfesjonen. Myndighetene skydde kirkelige møter i Norge. På intet annet felt ble Norges lydrike status så strikt gjennomført som på det kirkelige feltet. I den danske kirkeledelsen tronet kongen øverst. Han var både pave og keiser i den danske lutherske kirken. Dette var et klart tilfelle av cæsaropapisme. Da den russiske tsaren på 1700-tallet underla seg den russisk-ortodokse kirken, tok han etter måten lutherske konger i Nord-Europa hadde gjort kirken til en etat i staten. Den statliggjorte kirken var et viktig ideologisk, propagandistisk og administrativt aktivum for det dansk-norske eneveldet. Til daglig styrte kongen kirken i samvirke med sin kansler, med kongens kanselli som administrativt verktøy i kirkestyret. Kongen og kansleren var i stadig kommunikasjon med de teologene som var deres betrodde menn. Fremst blant disse var biskopen i Sjælland. Han var dessuten professor i teologi ved Københavns universitet. Og sammen med sine professorkolleger øvde han sterk innflytelse på tolkningen av den lutherske teologien. Etter nedkjempingen av katolisismen dreide det seg mest om å bygge en dogmatisk mur mot kalvinismen og å forsvare lutherdommen mot det minste avvik, ikke minst fra mer frittenkende lutheranere i Tyskland. Deres ideer ble igjen og igjen avvist og forbudt, fysisk markert ved bokkonfiskasjoner, bokbrenninger og utvisning av uønskede dissidenter. Samme skjebne rammet kvekerne og de første pietistene. Professorene ble jevnlig brukt som eksperter på et mangfold av saker som kongen avgjorde etter en korrekt teologisk input. Samtidig var universitetet under streng politisk oppsikt med kongens kansler som universitetskansler. Det var gangavstand mellom kongemakten og universitetet i København. Et utvidet teologisk miljø fantes blant prester i København-regionen.
De prekte jevnlig for kongen. Prekenene ble en slags prøveforelesninger, og predikanter som hevdet seg best ble utnevnt til biskoper i Danmark og Norge. Før reformasjonen bestod den norske kirken av fastlands-Norge og de norrøne øyene i Nord-Atlanteren med Trondheim som kirkehovedstaden. Den legendariske Holar-bispen Jon Arason, som ble halshogd i 1550, ble vigslet av Olav Engelbrektsson i 1524. Etter 1537 ble det brått slutt på det norrøne kirkelige fellesskapet. I Danmark innebar ikke reformasjonen noe brudd på det riksomfattende kirkefellesskapet. Det ble med jevne mellomrom innkalt til møter der alle sju danske biskoper deltok, av og til supplert med de teologiske professorene. På de viktigste av disse møtene førte kongen forsetet, og det danske riksrådet var på plass. På neste trinn i det kirkelige beslutningshierarkiet holdt biskopene i hvert dansk bispedømme stiftssynoder, det vil si møter med alle prestene i bispedømmet. I Norge ble det fra 1537 brått slutt på all kirkelig møteaktivitet. Selv da bispeembetene ble bemannet med danske lutherske teologer, ble det ikke innkalt til et eneste bispemøte i Norge på 1500-tallet. Ei heller stiftssynoder ble holdt i Norge i første generasjon etter 1537. Da to danske biskoper tok med seg praksis fra Danmark og holdt stiftssynode i Stavanger og Bergen, bispedømme, ble det skarpt påtalt, og myndighetene luket ut disse spirene til framveksten av norske stiftssynoder. Den foretrukne styringsformen i forhold til kirken i Norge var førerprinsippet, formidlet av kongebrev til hver enkelt biskop. Biskopen hadde visitasene til hver enkelt prest som sitt viktigste virkemiddel. Kirken i Norge bestod av celler uten innbyrdes kontakt under det myndige kirkestyret. Splitt og hersk var metoden i kirkepolitikken overfor Norge. Atomiseringen av kirkelivet måtte også innebære at den verdslige makt utøvd av lensherren herset mer med de geistlige enn tilfellet var i Danmark. Dette var merkbart flere ganger i skarpe konflikter mellom egenrådige lensherrer og danske biskoper. Biskopene var vant til geistlighetens større prestisje og medvirkning i Danmark. I Norge ble bispene kneppet ned. Tilstanden til de lærde skolene i Norge var symptom på den norske svakheten, med få og ressurssvake latinskoler. Flere foreldre foretrakk å sende sønnene sine til danske latinskoler. I Danmark kunne de velge mellom bedre skoler. I katolske land ble unge menn fra bondefamilier rekruttert til soknegeistligheten. Slik hadde det også vært i Norge. Men som følge av reformasjonen sviktet presterekrutteringen fra det norske bondesamfunnet. Da holdt det så vidt med rekruttering av sønner fra preste- og borgerfamilier, supplert med import av danske prester. I Danmark ble det produsert flere kandidater enn det var behov for. Rett etter reformasjonen virket Københavns universitet lite fristende på nordmennene, men så ble det satt i gang stipendordninger for dem, og det endte med at et teologisk studium i København ble en plikt for vordende prester. Det kom som svar på at norske studenter drog til katolske land og gikk på jesuitiske universiteter. Laurentius Nicolai Norvegus, som vi har hørt om, fra Tønsberg, ble en av motreformasjonens lederskikkelser. Og flere unge katolsk skolerte vendte tilbake til Norge. I 1613 ble fem sokneprester på Østlandet avslørt, dømt og landsforvist som hemmelige katolikker. Nå ble det uttrykkelig forbudt å være katolikk. Det kvalifiserte til landsforvisning, forsterket med dødsstraff for katolske munker. Restkatolisismen ble skjøvet ut av offentligheten, slik det skjedde med Olavskultusen og Olsok.
Bare folket på Færøyene klarte å ta vare på Olsok-feiringen. Fra andre halvdel av 1500-tallet kjenner vi til pisking og i noen isolerte tilfeller brenning av bondefolk som tok til orde for helgenkultus. Valfartene fortsatte lenge til små og fjerne steder, slik som Løvøya i Vestfold, Eidsborg i Telemark og Røldal i Hardanger. Om Vestfold vet vi også at folk tok godt imot en norsk katolsk prest som virket her i 2 år på slutten av 1630-årene. Noe av det attraktive med den katolske kirken var at den ga større rom for individuell fromhet. Kirkene var åpne utenom gudstjenestene, og der kunne folk gå til sidealtrene som var viet til ulike helgener. Menighetene strittet imot å fjerne helgenbilder, men etter hvert, og meget langsomt, hørte vi tidligere i dag, kastet embetsmennene ut mange av dem, slik som i Bergen i 1568, til stor forbitrelse i byen. Det var en prioritert oppgave å utforme en luthersk gudstjeneste i Danmark og Norge. Dette ble gjort i København med Wittenberg som mønster. Viktige virkemidler ble Christian den tredjes danske bibel av 1550, Peder Palladius' danske alterbok av 1556 og hans Tommysøns danske salmebok av 1569. Dansk ble Guds språk i Norge. Ved gjentatte visitaser sørget de lutherske biskopene for at det som foregikk i alle kirker ble standardisert. Vitsen med gudstjenestene, i tillegg til gudsdyrkingen, var og er å prente den korrekte tro inn i menigheten. Kirken har gjennom tidene vært verdensmester i å gjøre dette rituelt og gjentakende, overalt og hyppig, år ut og år inn. De som kommer til gudstjenesten er deltakere i et nøye dirigert kor, mest åpenbart gjennomført i litaniet og salmesangen. Det er den mest vellykte indoktrinering historien kjenner. Avgjørende viktig for å prente inn en korrekt tro og dermed skape en sammensveiset og uniform kristendom. Når kravet var at alle skulle være lutheranere etter den kongelig autoriserte oppskriften, var det også kritisk viktig at de gikk jevnlig til kirke. Dessuten approprierte den nye kirken barnedåpen, nattverden og begravelsen. Du kunne ikke bo i landet dersom du unndrog deg disse ordningene. Reformasjonsmyndighetene klarte i liten grad å appellere til hjertene. Bedre gikk det med sansene. I Danmark gikk adelen i spissen for staselige kirkeinteriører. Utsmykningene spredte seg også til Norge, og på 1600- og 1700-tallet ble katolikkenes formspråk, barokken, tatt i bruk. Kirkeinteriørene ble preget av rikt dekorerte altere og prekestoler. Det ble satt inn benker slik at folk kunne sitte lenge og høre på presten, og det ble satt inn store vinduer slik at folk kunne lese i salmebøker og katekismer. Kirkens lære og forkynnelse stivnet i luthersk ortodoksi i kamp mot Satan, trolldom og fri kjærlighet. Ortodoksien ble et dominerende trekk ved kirkestyret i 150 år, fra 1580 til 1730. Etter 1600 erobret Hans Paulsen Resen som kombinert sjællandsbiskop og teologiprofessor, posisjonen som Kristian den IVs teologiske sjefsideolog. Det gjorde han i skarp forfølgelse av selv de minste læremessige avvik, med avsettelser og landsforvisninger som viktige virkemidler i arsenalet. Dette ble fulgt opp av Resens fremste elev, Jesper Brochmann, som i sitt største latinske verk, Universae Theologiae Systema, satte ord på hva det her dreide seg om. I 1633 tilegnet Brochmann verket til Kristian IV, og her sto det i norsk oversettelse.
Fra din regjeringstiltredelse har du arbeidet på at alle dine undersåtter skulle tenke og tale ens om Gud og de guddommelige ting. Og det har du gjort med slik framgang at de som avvek i religiøse meninger nå vandrer om landflyktige og fjernt fra majestetens underlagte riker og land. Sitat slutt. Den lutherske kongekirken satset mest på det protestantismen er flinkest til, å appellere til hodet. Et viktig ledd i dette var bokvesenet. Trykkerinæringen ble etter 1536 konsentrert til København. Så sent som på slutten av 1700-tallet sto boktrykkeriene i København for over 90% av bokproduksjonen i Danmark og Norge. Sentraliseringen var sterkere her enn i andre europeiske land, der hovedsteden ikke ble så dominerende bokbyer. I Danmark-Norge var sentraliseringen av boknæringen et ledd i det politiske reformasjonsverket. Den danske kirkeordinansen av 1537 etablerte en sensur som varte i 233 år, til fritenkeren Struensee plutselig avskaffet den i 1770. Sensuren ble knyttet til universitetsordningen. Mens andre land hadde flere universiteter, skulle Danmark-Norge bare ha det ene i København, under nøye tilsyn av kongen og hans kanselli, og med kongens kansler som universitetskansler. Her skulle kongens prester utdannes, og under kanslerens overoppsyn ledet dekanene arbeidet med å sensurere manuskripter før et eventuelt imprimatur. Selve sensuren ble utført av professorene, med teologiprofessorene som retningsgivende ideologer. Senere ble noen sensuroppgaver delegert til biskopene. Hensikten var primært å stoppe all teologi som ikke var kjernelutersk, og å sørge for at alle manuskripter var politisk korrekte. Først og fremst med ærbødig reverens til kongen og den politikk han sto for i fortid og nåtid, og ikke med formuleringer som kunne oppfattes som systemkritiske eller angrep på ministre og embedsmenn. Også sensurarbeidet ble enklere ved at det var så kort avstand mellom litteraturens aktører. De fleste forfatterne befant seg i København-området. Boktrykkerne var der. De viktigste teologene var der. Kongen og hans menn var der. I dette miljøet var selvsensur den viktigste formen for sensur. En normal forfatter og en normal boktrykker ville ikke vekke mishag blant de store. Da ble det et kappløp om å hylle kongen både i kirkelige og verdslige tekster. Kimen til dette ble lagt ved at kongen var den danske reformasjonens far og kirkens overhode. Ved viktige begivenheter, særlig under kriger, ble det berammet bededager. Da skulle folk gå mann av huset til kirke og høre på sterke bønner formulert av kirkeledelsen. I disse bønnene ble kongen framstilt som Guds mann på jorden, og Gud ble bønnfalt om å støtte ham i det han gjorde. Disse bønnene ble kraftig utbrodert under eneveldet, da de artet seg som kaskader av kongehyllest. Panegyrikken kulminerte i 1700-tallets store jubileer. For reformasjonen i 1717 og 1736, for at oldenborgerne hadde sittet på tronen i 300 år i 1748, og ved 100-årsjubileet for eneveldet i 1760. Alle med lovprisninger og takksigelser for at oldenborgerne var enda bedre enn Israels legendariske konger. Jødenes konger hadde veket av fra Guds veier, men de danske kongene holdt seg alltid til Guds ord. Katekiseringskampanjen som i Norge begynte rundt 1550, var et viktig ledd i den nye kirkens indoktrinering av en motvillig befolkning. Det gjaldt om å oppdra nye generasjoner unge i den evangeliske læren.
Dette skjedde med økende systematikk i løpet av 1600-tallet, ikke minst som svar på motreformasjonen. Når biskopen kom på visitas, forhørte han ungdommen. Prestene, og etter hvert også klokkerne, lærte opp de unge i katekismekunnskap. Og dette kulminerte på 1700-tallet med innføringen av konfirmasjon og allmueskole. Hvis du ikke ble konfirmert, ble du ikke regnet som voksen. Du kunne ikke gifte deg, kunne ikke være fadder ved dåp eller vitne i rettssaker. Og var du blitt 19 år uten å være konfirmert, risikerte du å bli satt i gapestokk, eller endog å bli satt inn på tukthus. Tukthusene ble bygd opp i de årene da konfirmasjonen ble innført. De var de håndfaste redskapene i den disiplineringskampanjen som Kristian den VI's regime satte i verk. De skulle særlig brukes mot tiggere og omstreifere som ikke tok fast arbeid. Det var en skjebnens ironi at flere haugianere ble satt i tukthus, stemplet som utskudd. Myndighetene sørget på 1700-tallet for at katekismer, salmebøker og postiller ble trykt i store opplag. Bøkene ble distribuert til lave priser og spredt til hele befolkningen, selv til småkårsfolk i de fjerneste avkroker. Disse offentlige tiltakene forberedte grunnen for Hans Nielsen Hauge i årene rundt 1800. Som lesende bønder kunne da haugianerne måle de vertsliggjorte prestene med målestokken til en idealtypisk kristendom, slik de hadde fått den innprentet i skole og konfirmasjon. Og da fant mange at prestene ikke holdt mål etter katekismens strenge lære. Desto verre hadde kirken åpnet seg for en avdogmatisert rasjonalisme, og det kom til en skarp konfrontasjon mellom Haugebevegelsen og myndighetene. Fra 1804 til 1814 ble haugianerne kneblet med fengsel og forbud mot Hauges bøker. Represjonen av haugianerne i Norge står i kontrast til det som skjedde i England på 1700-tallet. Der kunne metodistene gjennomføre en storstilt vekkelse og stifte et nytt stort kirkesamfunn ved siden av den anglikanske kirken. Etter 1814 var det en langt mer moderat Hauge som gjenopptok sin virksomhet innenfor statskirkens rammer. Og hans sønn gjorde siden karriere som prest og biskop. Dette skjedde i løpet av 1800-tallet, da den norske kirken ble erobret av en bokstavtro lutherdom, ganske lik den som ble prentet inn i befolkningen på 1600- og 1700-tallet. Samtidig ble denne troen forsterket gjennom gjentatte folkelige vekkelser. Nordmennene ble verdensmestre i misjonsarbeid, og nordmenn i Amerika tevlet innbyrdes om å være de aller mest konsekvente lutheranere. Hjemlandet Norge ble lenge et monokirkelig land, i likhet med resten av Norden. I mange andre land fantes det en pluralisme som var ukjent her. Ikke minst i asiatiske land med muslimske herskere. I Europa overlevde den katolske kirken som minoritetskirke i flere protestantiske land. Det fantes også protestantiske minoriteter i enkelte katolske land. Russland var den første europeiske staten som hadde en stor muslimsk minoritet fra 1500-tallet. Den danske og den svenske kongen klarte derimot å eliminere alle som trosset deres ensretting. I København ble det på 1700-tallet gjort unntak for jøder og kalvinister som var attraktive borgere, særlig økonomisk da. Det var et ledd i de økonomiske stimuleringstiltakene som ble gjort til gode for hovedstaden. Men i Norge var det nesten bare noen utenlandske offiserer og soldater som fikk lov til å holde på sin avvikende kirketilhørighet.
Eidsvollmennene førte videre ensrettingen. Forbudet mot jøder av mosaisk tro ble først opphevet i 1851, forbudet mot jesuitter i 1956. Da Stortinget opphevet jesuittparagrafen det året, uttrykte representantene i begge leirer en unison bekymring for at jesuittene ville starte skole i Norge. Det streifet dem ikke at den ensartede norske skolekulturen kunne hatt godt av impulser fra jesuitisk pedagogikk. Arbeiderpartiet og statskirken sto etter hvert godt til hverandre, og i 1970 var fortsatt 19 av 20 nordmenn medlemmer av statskirken. Nå er denne andelen sunket til 14. Til slutt en liten lekmannsbetraktning om nåtid og fortid. I vår tid har det skjedd en ny stor vending i den norske kirken. Den er nå preget av velferdsstatens milde humanisme. Alle kirkens kvinner og menn er snille og omsorgsfulle. Selv Gud har nå blitt en snill mor, stikk motsatt den iltre orientalske tyrannen som skremte sarte sjeler i tidligere tider. Da truet han alle med sin straffende vrede for synden og Satans medløperi. Og så sent som på midten av 1900-tallet luet helvetets flammer i forkynnelsen. Nå har den norske kirken stuet vekk den vrede Gud, Satan og helvete i sin forkynnelse. Er dette lutheranisme eller noe annet? Eller er middelalderkirken tesen, Luther, antitesen og den norske kirken syntesen? Hvor mye kan kirken forandre seg før det dreier seg om en annen religion? Samtidig er det noe i måten det skjer på som virker kjent. Forvandlingen er ganske plutselig og gjennomgripende. Men da dreier det seg denne gang om en liberal ensretting. Igjen synes den å ha blitt presset fram eksternt og politisk. Kirken er ikke lenger et dominerende massemedium. Pressen og etermediene har overtatt. Et symptom på maktforholdene er måten kirkens abortmotstandere ble nedkjempet på. I en mer mangfoldig kirke kunne det ha vært plass for Børre Knudsen. Det var ikke mulig i statskirken. Den ensrettende arven ytrer seg nå i en ny skikkelse på en langt mer behagelig måte enn den lutherske ortodoksien. Det så vi for 3 dager siden i den økumeniske festgudstjenesten i Nidarosdomen 31. oktober. Her var det intet som skurret for meg i hvert fall, under preses Helga Byfugliens fintfølende ledelse. Gudstjenesten var et harmonisk mesterverk som framstilte den nye norske kirken i det vakreste lys. Derfor, tross alt, gratulerer med en slik feiring.